gjør oppmerksom på at Nardo faktisk har fem forskjellige målskårer. Og danser ved siden av oss her. Får ikke frispark i den duellen. Ferrer gjør at Levanger kommer. Gunnarsen vil ha den. Blir til Asp som står på 18 meter. Fyrer av og setter den. Audun Engen Vik kan bli en interessant situasjon. Innlegget er presis! Stå der! Å bygge opp angrepene, være tålmodig med ball. Så skal nok gjestene, som i dette tilfellet, basere mye av sitt spill på kontringer. Her er det litt plass for Engen Vik, som skyter! Og da...
Nei, setter fart på skjøytene ute til Engen Vik, inn foran mål, og Brian Fjabema!